gledelig at sødja så mange i morgen. Og jeg føler at øtten rigen ut. Og til å kærleika. Enda kærleiksmåltøyen her i Ivre, rek øtten ut. Øtte en styrke og en orska, som kan gjøre enda åkon, men kan eisene bjerg. Kærleiken en styrke og en orska, som bjergar åkon, og kan reka øtten ut. Jeg levde i mange år i øtta, alt for mange år, og i øtta og avvisse vi vujande mine frelse. Men et kvelde av heim av ungdomsmøte som Peter Haberg har haft, så stegget jeg opp i en avvisende stor klett av trønne nye for husene, og jeg sier, jeg færre ikke hvor jeg er uten å slippe av i øtta. Og i samme løte var et år fra gode vi andre hansere som kom i sinne kjammer. Og året var til fullgjørst. Og det var et kærleksår, det fullgjørst bygger av at han kærlekan som offret seg av Golgata krosset. Og øtten kvarv. Kærleiken og året rek øtten ut. Og han kom ikke atter. Tannøtten. Men annar øtte kom atter. Så at det jeg synes tar først at greina og analysere øtten. Jeg har alltid vært plaver av provtøk i øtta. Og vi hadde et skai av skolen for å hjelpe nærmengen her i øtten for provtøk var blevet en fobi. Men øtten, han så løsna at han kan ta lov av oss, men vi kunne eisen være så snilt at vi utnytta øtten. Og jeg utnytta øtten på tammaten at jeg får bare fyrreika meg og lese mer på. Og jo mer jeg leser på, jo mer minka i øtten. Så jeg var grunnene glad for jeg løsindre av øtten. Men han ble ikke til forbi til sommeren. Men jeg var til provtøket og se at nærmengar knappt reiser seg opp og renner ut ur hølen. Og om man av vøtlen og teka om flagstønsla og halte her. Og vi måtte renne at han ånen og regne at spekjan og få han nian atter til provtøkebord. Så øtten kan være ekvislir. Øtten kan eisen være så ekvislir at midt under en provtøke så brester en nærmengar ut i større grad. Og det skulle vi skilja, til vi så imisk, og metallig imisk. En av de største øtten jeg har opplevd at det da jeg ble forelsket i else konen min. Jeg var rastleslig. Og jeg måtte ha knøyene i et helt år. Det var lengt forelskelse. Og hva var jeg bensin 4? Jeg var bensin 4 for å si nei. Men tid, den dagen som jeg minnest, da hun sier, jeg elsker til, da kvarv øtten. Hun reker han ut hvis hun kærleika. Nå, visste jeg ikke at jeg gifte meg ved en ekveligere øttafodlare kon. Men settene tog verre enn jeg forsent, og det til at de øttafodle, de nek mer realistisk og i løyven noen, de tar hatt for alle møvelen som kan hente, og nek mer planlagt, og oppdager at jeg og mine løygaselle var totalt orealistiske ofte. Og om hun ikke viser noen øtta, hei helt ut heimannar og størst, så alt ikke galt. Og jeg spurte henne så en dag, hva det har hjulpet henne. Hun sier at det var et år som rek øttan ut. Og jeg halte at vi eier hoksa om som tryggvante, at vi ikke hava noen ambo som kunne halda styra øttan. Og vi hørte at i apostlasøvene 2, at de heldte fast vi lærer apostlene, bønner, samfunnet og breibrådtingene. Her er 4 solenar,
året og samfellet og bønnen og breibrådingen reka øttan ut. Vi vet ikke ofte autoi. Øtte en falkasjuka, sier salarfrøyngene i Danmark. Året som Elsa kona min brukte til å være fra Rombraunen kapitel 8 og vers 15, tid finko ikke tralldoms anda, så tid atter skulle øttast. Og hon forsøker han til å lese i alle møvelig og øren omsetningen, og så leser hun i message, sier hun fyrir mer, at tid finko ikke tralldoms anda, som mestjer ikke liva som krupande træler. Og det gjør andre gods, og hun et annet ørende fra øren Timotheusbrev 1:6. God gav og kun ikke anda måtløses, men anda kraftar, kærleika og siprøys. Det viser seg at året reker øttan ut. Vi har et sterkt tål til det. En folkesjuka. Jeg vet ikke hvordan det er vært før, men det er mange imisk slø av øtta. Og jeg halte at jeg ferdig at halte av i tog jeg synder. Er øtti her? Nei. Kvui? Tog det djeva kvarjon øren jeg. Er øtti her? Nei. Kvui? Det er opprøtt, men det bodja seg et løyde synder fyrir kvarjon øren, og ta komma det inn i et hjärsta samfella hver vi annan. Til kjenna myndina tja Edvard Munch, Scrooge, et Scrooge ui øtta, etter frie, etter kærleika, han da mynden torrfør, men hun færen Adlan heim. Alexander Karinotov, som russare, han hever sin mynden alltid et atronavligt perspektiv til øtten som råpar etter onkron. Og så Marin Kostichevich øtte, så gjør det battene. Øtten setter seg i kroppen tjåk. Første spårninger sjålande, da det snur seg om øtta og kærleika som rykker øttan ut, det er at fæta hva i kærleik og i grunden er. Kærleik er trofeste og hjelpsomme. Og oanse, så er jeg vil da byrje her. Tog vi vera hjelpt, og vi har en styring om vi fæta kærleikan som trofeste og hjelpsomme. Oanse om vi er svitjen, det kan være som bøtt av foreldren, eller kjønnerlænen, og vi er gift atter, eller bøtten har finnet foreldre, andre foreldre som takker seg av heimen, eller kommer av Battenheim, så gjør det samme. God hever alltid en eika møveleika, at gjør okken, og gjør okken en nødja byrjan. Men ta i vid for en nødja byrjan, om bøtten etter vaksen, etter hver vi er, ta øyla tøyande er byrja at vi ratta punkten og at vi ratta stenen. Tøy kærleikin, Guds kærleik er hins samme. Og her byrja vi. Læt ikke kærleik og trofeste vujja fra der, binder teg om halsen, skriva teg at halve hjertet hunds. Og så er det et lyfte, så skal du finne nøye og få inn det, og i egen gods og manna. Det hender nekka, og vi kunne gjøre nekka vi kærleikan, vi kunne binda og skriva at halve hjertet okkara, til oppgavene jeg vet er rødja, hun kan ha røkt opp på imenskan mata. Jeg har spurt omkring 4 lesterhaltere, ja, men kærleik, hva er kærleik? Ja, kærleiken, han gonger opp og ned, og onker du kvarver han, onker du han stersker,
Og jeg sier, du tåser ikke om kærlekan, du tåser om forelskelse. Og jeg kan skal gjøre det til. Det er nekv i det som ikke skiljer mån av forelskelse og kærlekan. Du forelskelse svinger ulla nekv. Men kærleiken, han hever nekva vi okkara vilja å gjøre. Vilja vi hjelpa og være hjelpsom. Vilja vi elska. God kærleik. Så er spørningen, hva merker til? Jeg har jo å lese bråtet ur første brev i Johannes kapittel 4. Og jeg som bråtet noen vil sagt hva det kærleiken og så hva han gjør. Og i bråten hva han gjør, så gjør han nekka vi okkon som brøver og systrar, og han gjør nekka inni ui okkon som brøver og systrar. Og i som kapittel noen, første Johannes brev 4, ørende tjei, her begynner han vi åren om tid elskave. Han brukar tid elskave, trudjar ferer. Lät jag kan elska kvart annat, og kærleiken av gode, og kvart han elskar fødder av gode og kjenner god. Han ikke elskar, kjenner ikke god, til god kærleike. Og i tog kærleike Guds åpenbæra over middelen okkar, at god har sendt sånn i einbarn i heimen, for at vi skulle leva vid honom. Og i hesen kærleiken, ikke at vi har elska god, men han har elska okkon, og sendt sånn til båd for synder okkara. Tid elska, og hever god elska okkon så, ta skilda eisne videre elska hverst anna. Og i ørende 16, og vi har lært å kjenne, og har tro kærleikanon, og god hever til okkara. God kærleike, og ta nu ververande i kærleikanon, ververande i gode, og god i honom. Og i hesson kærleiken vår fullkommen til okkon, jeg vet ha derve dama det. Til ans og han så eisne vid og i hesson heime. Øtte ikke i kærleikanon, nei, hinn fullkomne kærleiken reker øttan ut, til øtte hever straffen og user, og han som øttast ikke fullkomne i kærleikanon. Vi elska, til han elskar jo okkon fyrst. En folkasjuka, har vi bruk for kærleikanon, ja. Som plaga av panikkengest, knappel, ja, hjärsta for å slåa, kjenne til svima, eller kanskje til dodja, eller bensk for å bli sinnesjuk, sosialfobi, det benskene for om man sms, det benskene for om man har vaklig ålasøke, benskene for å komme møte, vi vil plaga av imeskon fobion. Agorafobi, at komma her som en håbra mennesken og så fobier til kjenne klaustrofobi, og det landsjukhusen inne i elevatoren her, da man var innestångter, eller hydrofobi, etter vattnet. Etter vattnet, da jeg var svimmelærere i noen år, så var min første oppgave at lære at jeg så var bengen for vattnet, at utnytta vattnet, og lære deg at om de gjør det sitt til en propp, og låt seg søkke ned, jeg tror det er djupt ned, hva hendte? Kom opp som en propper. Og da jeg opplevde at det flåte i vattnet, så kvar fobien. Og som har arachnofobi, til å kjenne det ødel. Øtta for eiderkopp. Og da jeg Peter sa alt den her, ved en bensin. Men det sa Kristus, så kvar var øtten. Videre bensin for å gå tidsen av øron, videre bensin for å gjøre okker skarft, videre bensin for å andre halde om okken, videre bensin for å være svitsen, og videre bensin for å ikke mekne oppgavene, til å medle nekv ting som videre bensin for. Men god kærleik, hva vil det si? Det vil si og og i hebraisk sammenheng og mer at være nærværende. Men da må jeg suttje ikke ta i bøden dette, men at når det dotteren og reiser seg opp, og så hytter det rundt, og kommer det til moen? Nei, det hytter etter kærleikene. En mamma eller en pappa som her. Og så takner det. Så mamman alltid her. Og nøyføringen, han græter, og kvært reker øttan ut,
mamman kommer og gjør nøyfunnsene sikva. At vera, at god ta mestjer, at vera nærværende. Ikke bare være til. God akkurat som ljøse. Hendan her, hon i hånden av mer. Men så er god ikke. Hvordan hver god, hver ljøse, det tjåkon. Så er god. Og til ommetalja tøyande at hoksa hver god nærværende. God sannleik. Hver han? Sannleik. Han i okkara samvisk. Og hver for gjør okkara skrift, så taler samviskan hvor til god i samviskene. Hva øtte? Her omedelig tøyande skilje i middelen tvei hotøk. Det Guds øtte og menneskeøtte, det mannaøtte. Guds øtte, det viring og alid og lyttende. Og mengasten i Bibelen er det bedre at omsett året vi viring. Menneskeøtte, hva det? Det benkne og rassla og misalid og ålyttende. Og blanda vi hatta saman, så brukar vi ikke godsøttan positivt, og vi leder menneskeøttan få temarhald åko. Herren reger øttan ut. Her en teknikker, et lyfte. Han har jo selv sagt, jeg skal alls ikke slippe til, og alls ikke fra til. Så er god nær. Enda han slipper dere ikke, for ikke fra dere. Det god. Men hva henter så? Så vi kunne si at vi fru en måte, Herren hjelperen min, og hva så? Jeg skal ikke øttast. Og hva så? Hva kan mennesker gjøre mer? Mennesker øtner rikken ut. Vi noen teknikker. Vi bønene. Vi samfunnene og vi herren. Vi tar en firemån i mån til ånder. Vi tar et tål, et ampo i Guds åre, og i trunne, og i disse folkesjukene. Serfrøyngar sier at 50 hver danskare kommer til salarfrøyng, onketu i løyvenon, vi ekstremon øtta. Og til 100-vis av salarfrøyngon som setter til at hjelpa. Men let okkon færa omframt til å få professionelle hjelp, som jeg vet nejo, men let okkon ikke forsøma å færa til den store salarlaknan, god i himle, og i bøn, og i årenon. Så er det at vi øtten kan være rikken ut. Vi tar i føreska mal noen år, som løser etter, vi kunne være øtta fot, øtta bonden, og kvært, øtta slien, utslien av øtta. Men tog beter har vi et eisende godsøtta, som en omsorgan. Vi kunne være øtta som, øtta kjent, og øtta leis. Hadde det positivt i årene. En mamma, hun kan egentlig øtta som om sine bøten. Det godt? Ja, det sværer til omsorgan for sine bøten. Hun kan være øtta kjent. Hun kjenner øttan aser. Så måneren av godsøtta og menneskeøtta ekstremt nøyvor fæta. Dette jobb som han som øttast øyligt. Og dette Mark Chagall, den jødiske listamæren som anvendt jobb. Han øttast til sånn som ser ut. Det sånn slik folk. Lære å hitje etter folk. Har personer bruk for hjelp og samfunnet. Og hva sier jobb? Tog det og reist ramar med, og det jeg selv for kommer iver med. Jeg er ikke fri, ikke rek, ikke kvult, alt og kommer nødt engest. Men han elsker av gode. Og her noe merkelig, det jeg reist ramar med. Det ofte det som er mest menneskelig, det hender. Og det så underligt, vi tog. Men her noen teknikker som vi ikke skulle være innan nå, som vi kunne bruke.
Og så ser jobb, god til alle måttoa. Ikke utan te og i tøyenden søtte, hei hørst om te, men nå hever eia mot kvært, se te. Han riven ut ur øttanen av at suttja størlega gods. Men hva kærleik? Det sterska krefter. Og i tøy kærleik Guds åpenbæra over middelen okkara at God har sendt sånn en barn i heimen for at vi skulle leva vid honom. Og i hesson kærleiken ikke av vidt av elska God, men at han har elska okkon og sendt sånn til båt for synder okkara. Den bibelske sannleisen her at vi kunne ha nekvar ideer og fantasier om hvor God Men, og i tøy kærleik Guds åpenbæra over. Det betyder at vi okkara egna fantasi og heila klarar vi ikke at uimynda okkon hvordan stor Guds kærleik men han avdugan av krossen. Og det ikke mennesker som kunne funnet på en slik kærleik utan god sjálfur. Han åpenbær av. Og han konkreter. Vi sudja Guds kærleik i krossen. Du glad for at vi får løte for at minnast Herren vi breibråting. Så her sudja vi Kristus av krossen. Som vi da bruk fire. Og et av sterska krefter. Så stersker som deien kærleik. Herrer i troansynet som deier ikke. Gløver hans som eldsgløver. Som kveld. Løye Herrens av Golgata. Største vøtten ikke ment å sløtja kærleikan, årstremar ikke ment å skåla borster. Om så en vil det lete for kærleika alt og han 80 i husen, så han best være vannverter. Så vi takksom for at vi har en orske og jokken, som kærleika som kan rega øttan ut. Ta i onker spyr meg om hva kærleika så sier jeg beina veien, det trofest i jobbsemme, det krossens kærleik. Det kærleik som offrar seg. Det kærleik. Av krossen. Hadde etter Mark Chagall, som røyner avmynda kærleikan, så fevner om atlan heimen. Og så vidar vi at vi likam sal og ande, og innast okkara tilvitan okkara samviska. Men hver øtten? Han sitter ofta i kjenslen og i intellekten som ikke fæta Guds størleika. Og tja honom som ikke vil tryggva gode og hansara kærleika fra krossen. Bæra at øtten, fobien, ikke slipper inn i okkara anda, i okkara sinne, så løsne at vi har tatt et dømeborster ur her, at okkara menneska vire for spøner. Vi naga verd? Vi plava av underluda kjenslån? Benje for følge? Nei, du et menneska vire som Guds skapninger og i Guds mynd som Kristus helt vera så nek verdan at han let løy fyrir det. Du hever et vire. Her inne tryggva vid av Kristus og ta vire han vi giv i okkon. Let bare ikke fobiene komme her inn og ivetega det innast av plosset her. Let han være her ute og styre henne ved intellekten og viljan og i trygg av året og Kristus. Og ja, vi gjør alt mulig for jeg har størst hjerte og renner og alt mulig. Hva gjør vi okkara andalige sinnes hjerte? Her lykke et moment som vi skal bare tangere til at hjerte til vite, heilen og kjenslenar og viljen. Og da vi kører frem og gjør løyve, så ræver om å ha hjerte vi, men altså, jeg glemmer heilen nok til det. Men det tykker Elsa sier ja. Og til hon som sier 18 for det her. Men så er det vi sykler sammen. Ja, hatt det omedelig tøyende at vi fæta at øtten kan iveteka om vi ikke rødja okkara hjärsta, vi vite noen.
Ta lærersveinene at han oppreistene møtte Jesus, så stender det i Lukas, han let opp vid tarra. Og der så han var opprisen. Og ta stångt der seg ikke inne og en rom av øtta, men for ut djarver, til der sove hin oppristna, og vite vel at de opp til kvært er skilja skriftene. Så tar hjärsta og tar vid, sykla i saman. Og teg enga hånd i hånd. Og ja, teg veldig glad for hver annan. Og så, ja, hadde det omedelig tøyande å vennja seg vi hatt her i skriftene. Ja, det er en løytelig mynd. Vi startet ytst vi likamnon, sal, og her inne er kjenslene øtten, benkene, men langer inne er intellektet til tryggven og fætanen, og viljen vil lorste etter tøy som er fætig og i skriftene. Og innast hver er her, her er Kristus som er okkar herre som vi tar tidlig måter, viser noen kærleika. Ja. Jeg halte nå at jeg skal løypa et synder kan du ikke køyre synder fram bare inntil jeg sier stopp. Enda visen er at det er en kosmisk kærleik. Og hva er det? Du så høyt elsker jeg god heimen. At han heimen, det er en kosmisk kærleik. Fevner ødel. Og vi kunne kvile ut i kærleikene. Og at lære seg kvile i Guds kærleikene. Det er akkurat som å lære seg kvile av ritsene og i vattnet. Det vattnet ber oss oppe. Og vi får løsene under, vi kommer på at det hadde øyla ringt til dem som har hydrofobi. At tryggva og i ødlom virkjøten at Guds kærleik og rattvise for å vinne til sørst. Vi kommer være sunt og knust og nyalige, men kvært vi tryggva at Guds kærleik vinner til sørst. Og liv og ut i kosmiska kærleikon som god skapande måtter og i allheimen. Og det tok meg lenge til at fundere over dette fra en andal unisjonarhåttene og gjøre krossen som er kosmisker og fevner ødel og så helt inn og i kvært. Ja, ta i jobb sa den kosmiska kærleikan. Ja, så kom han bort til urnøkron. Ta reiste jobb seg opp og skradde kappan, klippte i haret av høtten, kastet i sitt lærer. Er han ikke nei? Og hva? Tilbe og sier, nætjen kom ur morfenj, og nætjen færre her atter. Er det tragisk? Nei. Herren gav, og Herren tok, men Herrens vil lova. Han kviler ut i kosmiska kærleikan. Man misser alt, eller fær alt. God er god om landet leist øye. At det er en så god fætan. Ja, og den kosmiske kærleiken tid, han, så vidt er det vi har suttet i skriftene, ganger helt inn i atomkjattene. Kjattene og proton og neutron var helt den saman. Det var helt den saman. Jeg fikk et nytt ambo. Jeg har en sånn som hentan her. Og dette gikk alltid ytla håndan til det her. Det var ikke samband her. Men så fikk jeg et nytt ambo. Og det som er oppdaget det var ikke her. Dette er helt snilt, dette her. Nå klarer jeg knapt å få skruvene og nå klarer jeg beinar eisene. Og hva er årsøkjen? Det er en orska, en magnetisk orska i skruvblænen som gjør attersvær i skruvene. Og det henger sammen. Det synes jeg er en kosmisk kærleik. Som vi utnyttet av. Det er band som vi knutt i midten tve ting. Men det er en her som gjør det hele. Men så er en her. Hun er pura. Hun er få i eisene. Hun er få i eisene. Det er en god regn. Men så var det en annen. Om en sånn lydel en som er her. Ikke samband. Ikke attersfær. Og det kosmiske kærleikan gjør vi hver er en attersfær. Og han er helt inne i atomen her.
God helder ötten allheimen og saman og oppe, sier skriften. Hva hender tid om vi splitta, oppløsa, sprøntja atom? Det er at dere bruker det som en mynd av kraft som helder ötten saman. Hva hender ta? Om vi knusa bandet mellom okkom brøver og systrar. Vi elskar hver annan. Kærleiken reker öttan ut. Og ötte ikke ui kærleikan. Nu mener jeg fobien. Fobi kan være riken ut. Men let unga miskylja meg. Jeg vet, jeg vil plava av imensk om fobien. Alt liv, man lever, vet du. Men her stender at det ikke kærleikan en fullkomne kærleiken. Det Kristi kærleiken. Men så stender eisen at vi skulle være gjort fullkomne kærleiken. At året her, anser lykke etter du, ta merker byggven. Hvordan byggven vi? Vi blir byggven meire og meire at løyve. Og så færer vi henne, og vi framvis nok så obyggven. Men så kommer vi til Løyjas Kristus. Men hva det hender? La dere anse etter ikke at kvetta vi okkara bøten og vi okkara tjonarfellawa etla vi okkara brøver og systrar at dere halta okkara saman ut i kosmiska atomatiska kærleikanon og han sier kriteriet omgang det har en gjør okkara ødlån enn nødja byrjan men at dere byrja her som det rett og godt å byrja. Jeg har en mynd her som jeg nesten ikke klarer å suttja. Hatt av det som hendte i Hiroshima. Da en menneske lät sina første atombomber genge av. Da er språngt i atomtjattene. Det var alt i knus. Altså, med over den her, han var en av helt fave som overlevde i Hiroshima. Og han rann til dørast, han orska til Nagasaki. Og her opplevde han atter at en atombombe var blekka og gjør det lykka stora skea. Lät dere anse etter at vira kærleikan. Ja, kjenner det hjertavattnet. Ja, onker verier. Hvordan det kan veri av hjertavattnet? Hykka sutt flere veri av hjertavattnet. Hatt det eisne okkar elskava følger. Ja. At det skal være skapt så det er øyelig hodtakant. Hjertavattnet. Ikke lengt fra Bø i Våøytene. Og hva vil det ha brukt til? At i neste frimerskutgaven har han gav en chans at sende kærleikene til ånder. En mynd at det kærleiken som er anvendt av frimerskene som kommer ut. Og 8 kroner og 12 kroner og det prentet sammen. Det kostar 20 kroner å sende et brev nå. Så passer akkurat å sende 2. Her er bæg. Så til bygge over ørskimla bare å sende vattnet, men sende hjertet eisen. Så, ok. Ja, vi eier at elsker hver annan. Og, ja. Ja. Jeg halte at vi leta hatta være sørste året og bia god om at hjelpe oss at suttja hvordan står hansara kærleitje God kærleitje. Amen.